Berit er ny pasient I hjemmetjenesten, og primærkontakten på sitt første besøk. Jeg primærkontakten din. Det vil si at jeg ønsker å bli litt bedre kjent med deg og finne ut av hva som viktig for deg. Høres det greit ut? Ja, det gjør vel det. Derfor vil jeg at vi skal se litt på hva du får til, hva som kan være utfordrende, og at vi da sammen setter opp mål som vi kan følge opp videre. Og da lurer jeg på om du kan fortelle litt om deg selv. Ja, jeg heter Berit. Berit forteller hva som viktig for henne, hva hun mestrer I hverdagen I dag, og hva hun ønsker å få til. Å stille åpne spørsmål og lytte aktivt skaper tillit og trygghet, og et godt grunnlag for samarbeid framover. Det gir oss muligheten til å se både ressurser og behov. Det mye som skal kartlegges, observeres, dokumenteres og formidles for å kunne gi gode, individuelle tjenester. Dette gjelder også ernæring. Nå det sånn at vi ser dessverre at ved sykdom og økende alder at eldre får mye dårligere matlyst. Og det veldig vanskelig å oppdage uten at vi følger med på vekten. Så det greit at vi ser litt på vekten din sammen? Ja, hvis dere må, så får dere vel det. For da det jo sånn at vi tar en vekt en gang I måneden, eller oftere om vi skulle se at vekten din går nedover. Og da det fint at vi veier deg og hører litt om hvordan det går med matlysten din. Ok. Men rent praktisk, det sånn at du har en badevekt liggende her hjemme? Det har jeg. Ja, så bra. Og så lurte jeg på om vi kunne få tatt høyden din også. Eller det slik at du vet hvor høy du Jeg 167 centimeter. En gang I tiden. Vi kan bruke den. Alle kan komme I ernæringsmessig risiko, uansett alder, kroppsstørrelse og sykdomsdiagnose. Derfor skal alle som bor på institusjon eller har hjemmesykepleie vurderes for ernæringsmessig risiko. Dette skal gjøres ved innleggelser og ved oppstart av tjenester. Deretter skal det gjøres en gang I måneden. Unntak skal være faglig begrunnet. Ja, Berit. Nå det jo faktisk en måned siden vi sist sjekket vekten. Og siden vi allerede på badet, så tenkte jeg vi kunne ta en titt på den nå. Ok. Husk at det med klær, da. 62,3 kilo viser en vekt, da. Da bare noterer jeg det ned, så jeg får lagt det inn, og at det med klær, selvfølgelig. Det bra. Og så lurer jeg på om da vi skal ordne litt frokost. Ja. Se her, Berit. Det noe av det her som frister? Ja, her var det ikke så veldig mye, da. Egentlig så jeg ikke så sulten heller. Det høres ut som du ikke har så god matlyst. Du har så lyst på mat. Nei, jeg ikke så sulten lenger da. Og da gidder jeg egentlig ikke å spise. Og så brødskorpene tørre, og osten tørre. Nei, det ikke noe godt. Det var leit å høre, Berit. For kroppen trenger jo mat og drikke for å fungere. Og jeg synes at vi skal utforske litt og se litt nærmere på hva vi kan gjøre for å få den tilbake eller få opp matlysten litt. Skal vi prøve litt på det, Berit? Det kan du jo godt gjøre, men jeg tror ikke du får tryllet fra matlysten min. Helsepersonell har plikt til å kartlegge og dokumentere opplysninger som sykehistorie, symptomer og observasjoner, og hvilken helsehjelp vi skal gi. Alle planer og alt vi gjør skal beskrives så vi sikrer best mulig kontinuitet og trygge tjenester. Dette gjelder også risikovurderinger, for eksempel I ernæring, som skal dokumenteres I pasientjournalen. Jeg ville bare nevne før jeg går at jeg har kartlagt ernæringsstatus til de pasientene jeg primærkontakt for. Ja, så bra. Og da viser det seg at hun Berit, hun har et lite vekttap og dårlig matlyst. Ja, sier du det? Ja, jeg har skrevet ned alt I journalen, så du finner alt der. Og jeg har notert at det må gjøres en grundigere kartlegging. Mm. Og vi må finne ut av hva den dårlige matlisten kan skyldes. Mm. Så jeg tenker det at siden du har så god relasjon med henne, at du kan kanskje ta det opp med henne I kveld. Vi følger opp videre. Ja, men selvfølgelig. Det skal jeg gjøre. Og skal jeg lese meg på det du har skrevet I journalene, sånn som jeg gjør hver dag, vet du.
Så bra, for da tenkte jeg at i morgen så kan vi sitte litt sammen og få opprettet et tiltaksplan på henne og sitte sammen og diskutere litt. Og eventuelt så må vi snakke om det videre på et møte. Ja, men det høres bra ut. Før vi skal gi tjenester til pasienten, må vi være oppdatert på pasientens ressurser, behov, mål og hva vi skal gi av helsehjelp. Dokumentasjon er nødvendig for å gi tjenester av god kvalitet. Det vil si at tjenestene er trygge og sikre, samordnet og preget av kontinuitet, er virkningsfulle, involverer pasienten og gir den innflytelse, er tilgjengelige og rettferdig fordelt og har god utnyttelse av ressursene. Husk at dette også handler om å la pasienten bruke sine egne ressurser. Hei Berit! Hei! Hvordan går det? Jo da, det går bra! Er det noe du trenger hjelp med nå i kveld, eller? Ja, jeg tror jeg trenger litt hjelp med denne TV-en, du. Du, selvfølgelig kan jeg gjøre det, men er det greit vi tar en liten prat først? Ja da, sett den ned. Ja, men da setter jeg meg ned, takk. Du, jeg har jo lest i journalen din at du nylig har veid deg, og at du har litt redusert matlyst. Kan du fortelle litt mer om det? Nei, jeg synes ikke det smaker noe godt med mat. Og jeg er ikke sulten. Mye medisiner, og blir i grunnen mett av de medisinene. Da orker jeg ikke så mye mer, da gidder jeg ikke å spise. Men er det vondt i munnen og i tennene når du tygger? Ja, litt sånn når jeg tygger. Ja. Ja, skjønner. Men du, Berit, er det lenge siden du har vært hos tannlegen? Det er det helt sikkert. Jeg husker ikke, men fjor sommer kanskje. Fjor sommer, ja. Ja, er det noe sånt. Berit, er det greit om jeg enten ser litt i munnen din, eller om jeg hjelper deg med å bestille en tannlegetime? Fint hvis du kan bestille en time til meg. Det hadde vært bra. Ja, selvfølgelig. Da kan jeg gjøre det. Men jeg lurer jo litt på hva du har spist i dag, da. Vi må gjøre en grundig kartlegging for å finne riktig tiltak sammen med pasienten. Men det er også viktig å se an situasjonen. Gir pasient uttrykk for å være trøtt, sliten eller lei, så del opp kartleggingen. Men husk å dokumentere, så neste som kommer på jobb også kan observere og kartlegge videre. Du, jeg har lest i journalen her at Berit har gitt uttrykk for at hun har vondt i tennene. Så mens jeg var der i dag, så har vi fått bestilt en tannlegetime. Så bra. Vi vet jo det at hun har redusert matlyst, og så blir hun veldig mett av de medisinene hun står på. Ja, så har hun jo også veldig lite mat i kjøleskapet, og veldig glad i kafébesøk og søtsaker. Ja, vi har gjort en god og helhetlig kartlegging her, så det er mange gode tiltak vi kan igangsette. Og så synes jeg også datteren hennes har kommet med veldig mange gode innspill til oss. Ja, det er godt å ha med datteren. Og så er det så viktig at vi får tatt inn ernæringstrappen. Ja. Vi får tatt en titt på den inn i tiltaksplanen. Sånn at vi kan se at vi har gjort gode vurderinger og valgt de rette tiltakene. En tiltaksplan skal ta utgangspunkt i pasientens ønsker og behov, og beskrive utfordringer, ressurser, mål og hvilke tiltak som skal følges opp. En tiltaksplan i ernæring skal derfor inneholde ernæringsstatus med bakgrunn i vekt, ernæringsbehov og matinntak, eller andre utfordringer. Den skal også inneholde ressurser og mål, og hvilke tiltak vi ønsker å sette i gang for å nå målet. I tillegg skal tiltaksplanen evalueres regelmessig. Bruk gjerne ernæringstrappen for valg av tiltak. Begynn nederst i trappen og jobb dere sammen opp til måloppnåelse. Ja, Berit, da har vi jo kartlagt ernæringssituasjonen din nå i et par dager. Og jeg vil gjerne snakke litt med deg hva vi har kommet fram til og hva slags tanker vi har rundt det. Er det greit at vi prater litt om det nå? Det kan vi gjøre. Og så har jeg vært hos tannlegen. Og da fikk jeg litt tips om tannstell som ikke jeg kunne fra før. Og så hadde jeg et hull. Og det har han reparert, så nå er det bedre å tygge. Og så godt å høre at dere fant ut av hva som var problemet med tennene. Ja. At du fikk ordnet opp i det. Og så har datteren min og jeg vært og handlet og kjøpt ordentlig gulost og meire. Vi er mange som samarbeider rundt pasientene. Noen har flere tjenester, flyttes mellom hjem og institusjon eller innlegges på sykehus. Husk også at fastlegen er en viktig samarbeidspartner. For å få til et godt samarbeid må vi ha gode systemer, men også god kompetanse i både systematiske observasjoner, dokumentasjonsrutiner og informasjonsflyt.
Du Berit, nå ser jeg at vi har fått en melding av fastlegen din, og han fortalte at dere har vært der og gått igjennom litt. Hvordan synes du det gikk? Det gikk veldig fint, og han synes jo at tipsene du hadde gitt meg var veldig fornuftige. Så nå spiser jeg bare maten som jeg har lyst på. Og det så godt å høre, Berit. Ja, og så har han gjort noen forandringer med medisinene, tror jeg. Ja, det har jeg lest, og det har jeg endret på, så vi følger opp. Så bra. Da jeg trygg, og da datteren min trygg også, så da blir det bra. Dersom Berit skal kunne bo lenge hjemme og mestre hverdagen sin best mulig, må vi evaluere situasjonen hennes regelmessig, samarbeide godt, jobbe tverrfaglig og oppdatere tiltaksplaner. For å sikre god kvalitet må vi hele tiden forbedre oss. Til dette er forbedringsmodellen et godt verktøy, hvor dere som avdeling kan sette mål og iverksette systematiske tiltak. Dette handler om å planlegge, utføre, evaluere og justere tiltakene våre kontinuerlig.